God morgen, Jon. Jo, god morgen. Fortell hva vi gjør oppe midt i natta, skal jeg få si. Ja, det er tidlig søndag morgen i hvert fall. Det er tidlig, og det er ikke bare søndag, det er palmesøndag. Ja, det er det. Ja. Så nå skal vi ha et lite shoot for Body med Christine Dybdahl fra Danmark. Kult. En fantastisk classic utøver. Da er det jo konkurransetid i Danmark, og det var ikke så veldig mye annet å gjøre enn å gjøre det på den her tiden. Så da er det bare å stå opp da og jobbe. Selv om vi er gale. Det blir en lang dag i går også. Det blir en lang dag i går, og det blir en lang dag i dag, og det blir en lang dag i morgen. Så det er bare å jobbe. Det er ikke noe liv for latsabbel dette her. Ja, det er sikkert og visst. Nå skal vi skjute i hotellgummet her. Hotellgum? Hotellgum, yes. Det begrenser seg jo litt med muligheter her. Ja, det er riktig. Det var hva vi hedder. Vi har jo en flott modell, så... takk, så prøver vi. Takk skal du ha. Det var sutt sagt. Så det skal vi nå klare å fikse. Blir det noe spesielt tema eller noe sånt, eller hva tenker du? Nei, altså det blir jo... Vi får bare ta litt generelle... treningsbilder og gjøre det så kult som mulig. Der skal vi jo i Body i stort blad, så det må jo bli bra. Vi må jo gjøre noe morsomt ut av det. Så skal vi se om jeg klarer å få lurt deg med ut en liten tur etterpå. I 2 grader. I 2 grader? Ja! Det er fandme koldt utenfor. Skal vi ha noe utenfor, sier du? Kanskje. Ja. Nei, det blir ikke mye, men vi finner kanskje en litt kul vegg eller et eller annet som litt sånn jonbildu på utsiden. Jeg må ha det i spesielt, jeg vet det. Jonbildu. Jeg er så trøtt, så jeg vet ikke hva jeg skal spørre om. Jeg er helt stille fra Andreas. Det er sjeldent, altså. Ja, det er sant. Da er du på tide igjen. Ja, nå begynner det å ligne noe. Veldig bra. Der holder jeg litt nærmere. Og så får jeg øynene i kameraet. Der, ja. Der er bra. Jeg skal ikke at jeg spør deg, det må være litt enklere enn det er noen som har gjort det før. Det er ingen tvil om. Og i hvert fall, det hjelper jo nå, altså søndag morgen. Ja. Nei, du er litt lukket i hodet også. Ja, jeg er ikke like kreativ enn søndag morgen. Selv om jeg kanskje er kjent for kreativiteten, så er det kanskje på andre tidspunkter. Du har dine begrensninger, du også. Når vi får en jente da, som har gjort dette før og har erfaring, så er det mye, mye bedre. Ja. Dra poseringene ut av det. Finner du godt. Så fint. Oh, you're gonna like this. Bra så langt. Fornøyd så langt. Ja, det er fornøyd så langt. Det begynner å rulle. Det begynner liksom å funke. Du må ha bilder sånn at jeg ikke tar det på et shoot. Det varierer veldig. Det varierer. Men jeg er ikke sånn at jeg... Mange er veldig sånn, skyter, og så blir det ett bra innmellom. Det bildet jeg tar, det blir bra. Du tar bare bra bilder? Stort sett.
Så, men det har liksom at jeg holdt på så lenge, at, at jeg vet at, ok, der sitter den. Det ikke det jeg sier, hvis jeg kan knipse og si, oi, det var ikke bra, så tar jeg det til. Men jeg skyter ikke 100 bilder, og så blir det ett bra. Sjekker du alle bilder du har tatt? Direkt? Stort sett. Det er jo igjen fordi at jeg ikke tar 100 bilder i samme setting. Jeg sjekker at lyset sitter, at positur sitter, at blikk og så videre på modellen og så videre sitter. Så det meste er bra. Men ser du direkte på kamera om et bilde funker? Ja, det er altså... Det er en eller annen sånn... Ja, det kommer bare... Å, der, nå, der, det her kommer det liksom. Ja. Så det ser jeg. Absolutt. Du ser jo at dette funker du også. Ja, ikke sant? jeg gjør det. kan du liksom se... Det ser du med en gang at det... Yes, du ser lyset sitter, du ser positivt sitter, ikke sant? Det er bra. Det er bra. Og så ta den helt opp en gang der, ja. Yes! Litt nedover opp. Der, ja. Fantastisk. Kan du litt nedover den? Der, der, der. Og se ned, sånn, se ned, se ned. Uff, der, ja. Ja, flott. Så slipper du den helt ut. Der, ja. Du må få lurt dem ut i kulla, vet du, Andreas. Du liker det. Jeg liker det, jeg må plage dem litt. Det er noe med vegger og deg. Ja, det er det. Jeg må liksom bruke the environment. Det er meg, det. Kom og så still deg litt bak porchen din. Still deg på siden bak, jeg skal bare ta et bilde av det sammen. Kom litt ned, lene litt ned, og så litt frem. Der ja, der ja. Flott. Ja. Andreas, da er vi ferdig inne. Det var det. Så skal vi ta en liten tur ut på utsiden her, tenker jeg. Så er vi ferdig for i morgen. Er det bare resten av dagen igjen. Du må lyse ut også. Jeg gjør det. Jeg har blitt glad i det, og jeg får litt min egen stil på den greia der med å bruke studiolys. Ja, du får litt annerledes bilder ute også. Ja, så... Jeg er litt glad i å leke med lys, så da tar jeg med meg lyset ut også. Light addict. Light addict. Så use the wall. Abuse the wall. Da skal jeg bare stå der først, skal jeg forsøke litt lys. Er det blant kontrast med deg? Ja. Ja. Får jeg den ene hånden inn til veggen, den andre litt... Prøv den andre litt bak på der, da. Ja. Er det kaldt? Sikkert var det kaldt. Og jeg fikk telefonnummeret ditt, og jeg fikk mailen din. Da skal jeg ta og redigere og fikse litt tempo, så skal du få et da.
Og så ses vi til Oslo. Det gjør vi. Det gjør vi. Tusen takk. Ja, det gjør jeg selv. Takk.